Jo, skal ikke ha det dyftesvone, gis. Jo, dyftesvone lavlig av olkotmatta. Det la jake dette, som var stedt ja. Erling Urheim, det lavlig av samiegile i Jorgalem. Jeg drag igjenne, vosterspallig av den bukten sami almokbevien, ei loften. Gokta homi, da vi gjør det litt. Nei, men jeg vil melke da, jeg har til dem, kanskje vi gjør det litt da, og det tyst jo. Det kunne timne om ikke det dyftesvone. Ja, nei, det hekket homi jo. Tantan almok päivä ja kalliko jorokolit. Tallin mikä lukee laulut, tihtä suotna, tuon muhtiin tuon tjohkai. O du tyst jord med snökläde tinder, o langs länderne hoppdyrket jord, bratterier där bäcken är Ja tuot niitä laulamia vuosittaisi paljon, teille on suottaisi. Ja minun voi nyt ei voi olla mitään vaimuit. Ja kokku bergi, tjokka di gitaran vai? Nei, da ei ikke mucho gitaran tjokka. Nei, da gjør det kolla mun bar sitten ja. Ikke katselu ko kiehpaa. Te kalla kai hiehpat laulut i ja riime ja... Ja, teille nou. Kossa båti don oppiverse? Ja, ikke på båten rundt Valaka. Jeg er på båten som rundt, ja, som fylkes rundt, ja, så, ja, må jakke av dyftes, hvordan såkene seg, ja, rundt, ja, lage opp samme, lave, lage et lave låt, han inn i bort. Ja, da, da lette gå alle gå, den prosjektet.